Hei og velkommen tilbake igjen til Sparringpodden med meg, Hallgeir Gustavsen. I dag har jeg med en returnerende gjest. Han er innholdsprodusent, fotograf, entreprenør, podcaster, skeptisismens vokter, og i mange år så har han vokta norske sinn for alternativ bullshit i mange typer former. Og nylig så hjelper han NRK å få kona mi fra pesketarianer til veganer. Tusen takk for det, og velkommen skal du være, Gunnar Tjomli. Velkommen. Takk skal du ha. Det en stund siden sist nå. Ja. Hvordan går det med deg? Nei, det var i noe koronatid, men jeg husker ikke helt når. Jeg føler at dette året har vært i flere år. Det har vært veldig monotont, og jeg føler jeg stort sett har suttet på dette kontoret nå i 6 måneder og ikke gjort så mye mer. Ja, du har fått ei Hima-kontor, som de sier, et eller annet sted på Vestlandet. Ja, jeg hadde et kontor nede i Oslo sentrum, rett med Oslo S. Men når dette koronastyret begynte, så fant jeg ut at det blir nok en stund til jeg kommer til å bruke det kontoret. Og det kostet en del, så jeg valgte å si det opp og flytte hjem. Så nå har jeg innredet et hjemmekontor / podcaststudio / YouTube-studio. Her hjemme. Ja. Ja, og du har jo, altså en av tingene jeg har skrevet ned her nå, så det at, jeg vet ikke om det stemmer, for jeg kjenner deg jo mest ifra det du deler i sosiale medier og sånne ting, men, og dialogisk podcasten, men har du blitt mer soft / kreativ i det siste? Ikke egentlig, det bare at jeg har blitt litt, litt lat, kanskje, litt mer travel, og har vel kanskje mistet litt truen på verdien av diskusjoner. Jeg har vel egentlig konkludert med at enveiskommunikasjon er bedre, altså for folk mener hva de vil. Så jeg liker mer å bare outputte tanker og meninger, og så får folk diskutere det hvis de vil, og jeg leser jo feedbacken hvis jeg får det, og tar jo det til meg, men jeg orker ikke endeløse Facebook-diskusjoner eller kommentarfelt-diskusjoner. Så det har jeg holdt meg veldig unna i nesten 2 år nå. Ja, de har ikke mye for seg, har de det egentlig? Jeg likte jo å tro det lenge, og det er jo nå, altså det er ikke verdiløst, altså det er jo, når du diskuterer, så er det jo gjæresitteren eller tilskueren du egentlig diskuterer for, det er jo ikke den du diskuterer med. Og det har jo en verdi, men det føles veldig som preaching to the choir, altså enten så er jo folk enige med deg fra før, og hvis de er uenige, så skal det mye til at de endrer synspunkt. I alle fall ikke som regel fra et kommentarfelt, jeg sier ikke at det er umulig, men det er veldig mye arbeid for lite. Så jeg er mer tro på, sånn som før når jeg skrev bloggposter, som jeg gjorde i veldig mange år, så tror jeg det kan fungere, for at det er da bruker du god tid på å lage et skikkelig resonemang og argument med kilder. Sånn. Ellers så er det jo det formatet vi gjør i dialogisk podcast som vi har sammen med Dag, der vi sitter som regel cirka 1,5 time på det verste. Vi satt i 3 timer og men, bare pratet og diskutert. Ja, nei, her må jeg si at veldig mange podcastere som jeg hører på, de har et veldig synes jeg, feil forhold til det med tid. Og du gikk i samme fella selv akkurat nå, på det verste vi sitter i 3 timer. Hvis dere synes det er interessant, og de som hører på synes det er interessant, så er det vel ikke verst, er det det?
Nei, vi har ikke fått noen klager på det, men det klart det forskjellige typer publikum. Det jo sånn med alt vi gjør, så får du noen tilbakemeldinger som sier at «Åh, jeg synes podcasten for lange. Jeg liker bedre podcaster som bare 20 minutter eller 30 minutter, for det passer akkurat min tur til jobben». Og da tenker jeg det går an å pause. De fleste podcaster jeg hører på var i 2 timer-ish. Mm. Og da pauser jeg og hører de sånn rykker napp på 15 minutter, 20 minutter, 30 minutter og bruker flere runder på å høre ferdig en podcast. Ja. Og så er det andre som mente at vi kunne gjerne holde på mye lenger. Så det er umulig å please alle folk har sine egne. Så det er klart du mister jo noen lyttere som ikke liker de lange formatet. Men det er litt sånn, det driter jeg i, for at vi kommer ikke til å tilpasse oss ikke det. Poenget for dere er jo nettopp kunne bruke lang tid på å diskutere et tema og selv. Det er jo så mange temaer går jo over mange episoder, sånn som nå har vi diskutert siden og ytringsfrihet og sånn i 3 episoder eller sånn. Så det er en del tema som på en måte vedvarer, og du kommer på nye ting, og det skjer nye ting i media, og det blir liksom, du blir ikke helt ferdig med tema. Nei. Nei, men det synes jeg jo egentlig er veldig greit, at man har muligheten til å diskutere ting ferdig på en måte. Fordi at i veldig mye av det som skjer nå, altså sånn i sosiale medier og sånt, så har du har så kort tid til å bli ferdig med ting, da, for å si det sånn. Så det er ingen som egentlig får sagt alt, eller sagt hva de mener og hvordan de mener det. Mens det, hvis du ikke har oppsummert det i 260-tegn eller hva det er for noe, så er det ingen som bryr seg. Nei, jeg er ikke noe veldig fan av sånn Dagsnytt 18 og den type formater, for det at jeg har vært gjest der noen ganger selv, og du får 7 minutter kanskje til ditt segment, og da skal du dele den taletiden med programleder og 1 til 2 andre, så du får kanskje 1 minutt til å legge frem resonemanget ditt, og liksom sånn, det eneste du oppnår med det er egentlig å presentere at her finnes det 3 forskjellige syn, men så er du da enten enig eller uenig med en av de personene som sitter i panelet, men jeg føler ikke at du har noe tid til å egentlig overbevise noen om at de andre tar feil, og det blir veldig spisset. For det er litt sånn, altså, hvis du skal snakke om, ja, den boka di, den 300x-sider, kan du oppsummere det på et halvt minutt nå, på sånn, ta hele resonemanget på et halvt minutt nå? Ja, det er litt sånn når folk spurte, hvis folk diskuterer akupunktur på Twitter, så er det vanskelig å ta diskusjonen om akupunktur, for at den er veldig kompleks. Du kan selvfølgelig vise til studier som viser at det ikke ser ut til å ha noen klinisk effekt. Mm-hmm. Men det er så mye mer enn det, for da kommer du inn på, ja, men det er jo mange som har opplevd at det har en effekt for deg, så hvordan forklarer du det? Og da må du da begynne å forklare psykologien og alle sånne kognitive biaser og sånn. Ja. Og derfor skrev jeg en bok på 344 sider, vel, med 300 eller sånn 300-400 kildeinvisninger. Fordi du må gjennom hele den prosessen. Du må først forklare hvordan tester du om noe virker, og så må du forklare vitenskapelig metode, så må du forklare hvordan fungerer egentlig kroppen, hvorfor noen psykologiske fenomener, statistiske fenomener. Og når du har lagt hele det grunnlaget, så kan du begynne å snakke om akupunktur, og forklare hvorfor er det folk opplever at akupunktur virker når det faktisk ikke ser ut til å gjøre det. Og er det verdifullt, eller er det ikke verdifullt? Er det skadelig? Hva viser forskningen? Hva er egentlig akupunktur? Er det det folk tror det er? Er det liksom 4000 år gammelt i for Kina? Eller er det egentlig en relativt moderne europeisk oppfinnelse som det i stor grad er? Så du må liksom gjennom hele den prosessen. Og det blir litt sånn, når jeg ser, før så var jeg mer ivrig og kunne bruke mye tid på sånne diskusjoner, mens nå er det litt sånn, jeg bare tenker, les boken min, eller så gidder jeg ikke ta diskusjonen. Og hvis du mot all formodning skulle faktisk ha fått tida til å gå gjennom altså oppbygningen av hvordan tester man om noe fungerer, hva er egentlig akupunktur, alle de tingene, så når du er ferdig med hele resonemanget, så kan du da veldig fort risikere at motparten din sier, ja, men tanten min, hun har faktisk, og hun trodde ikke på det engang, sånn at det kan jo ikke være placebo. Nei, og hvis du leser den boken med placebo-effekten, så er jo, der prøver jeg på en måte å sikre imot alle de motargumentene, det her med at, ja, men jeg har prøvd det, jeg vet at det ikke var placebo, og da må jeg forklare at, ja, men
per definition så kan du ikke vite om det placebo eller ikke, for det ikke noen forskjell på placebo og reell effekt i måten du opplever det på, ikke sant? Du må gjennom alt det der, så jeg har prøvd å ta høyde, eller de sier ja, men akupunktur virker på dyr og babyer, og de kan jo ikke lures, de skjønner ikke språket en gang, og så må du forklare, det ikke så enkelt, og så må du forklare hvorfor det virker på dyr og på babyer, og det liksom sånn, det hele den der, så det fint å ha skrevet en bok, da føler jeg liksom, da kan du bare henvise den, og så diskusjonen egentlig ferdig for din del. Ja, det jo forferdelig å gjøre det, for jeg hater jo når folk gjør det samme med meg og sier, les denne boken. Men det er på en måte så komplekst det det, og derfor har jeg bare gitt litt opp den type Twitter-diskusjoner. Ja. Men nå har du jo ødelagt kostholdet her i huset, eller ødelagt kostholdet er feil å si, men nå får jeg ikke kona mi til å spise laks lenge. Hva har du å si for deg selv? Nei, jeg jobbet altså for i redaksjonen hos Teddy TV med de episoderne av Folkeopplysningen som har gått nå i høst. Ja. Litt kildesortering, selv om det var en annen som jobbet mest med det. Jeg gjorde en veldig god jobb på det. Jeg jobbet primært med oppdrettslaks, og det programmet som gikk nå på mandag som handler om kroppen på service, om overdiagnostisering og unødvendig testing og alt det der. Som var veldig gøy, og det er jo månedsvis med arbeid der han bare sitter og researcher og leser uendelig med studier, artikler, rapporter og prøver liksom å finne ut hva er det som er korrekt her. Ja. Og oppdrettslaks var jo noe som jeg i utgangspunkt ikke hadde noe stor motstand mot tidligere, fordi jeg primært var opptatt av helseaspektet, og på en måte jeg blogget om det et par ganger, der folk påstår at det er giftig og farlig og alt mulig. Ja. Og det rendret jo ikke mening, tvert imot, så fikk jeg jo på en måte bekreftet at det var jo korrekt det jeg trodde tidligere, at det definitivt finnes ja, overveiende gode argumenter for å spise oppdrettslaks hvis du tenker helse. Ja. Men så er det jo miljø, lokale miljøforhold, og så er det klimadebatten, og på begge de også så kommer nok laksen godt ut. Det store problemet er jo dyrevelferd. Ja. Det er jo der en får, og det var nok der jeg, jo mer jeg researcher det, jo mer oppdager jeg at her er det jo, her er det definitivt problematisk. På de andre områdene så finnes det løsninger, og en er veldig bevisst, og det er streng regulering og alt det der. Akkurat dyrevelferd så har vi ingen veldig god løsning per i dag. Altså dyrevelferden handler jo primært om å bekjempe lakselusproblemet, for det er jo bekjemping av eller fjerning av lakselus som stort sett påfører oppdrettslaksen smerte og sykdom og sånn. Og der finnes løsninger, de var ikke så veldig mye innom det i programmet, som kanskje var alltid litt kjedelig for en som er satt og researcher det og se at det ugesvis med arbeid, sånn, ja, det ble ikke med, det ble kuttet for jeg hadde ikke nok tid eller noe sånt. Ja. Og sånn er det jo med alle programmene, jeg har jo masse greier jeg har funnet ut av som de sikkert har fornuftige grunner ikke tar med, for det er ikke tid, det må ikke bli for komplisert, du kan ikke gå i for mange retninger, så Folkeopplysningen, de som skriver manus og sånn, vet jo hva de gjør, og de lager jo bra manus, og det blir interessante programmer som er sånn passe avanserte for folk flest. Men en kunne jo selvfølgelig snakke masse om løsninger på lakselusproblemet, og der finnes jo løsninger, men så er det problemer med økonomi, og så innfører de andre problemer igjen. Uansett, det var jeg for veldig, veldig gøy å jobbe med. Jeg lærte mye, og jeg vil jo fortsatt påstå at oppdrettslaksen er jo ikke noe verre enn annet kjøtt, annet husdyrhold. Altså i alle form for husdyrhold så er det selvfølgelig en grad av lidelse sammenlignet med det å være fullstendig fri. Så hvis en først spiser kjøtt og sånn, så mener jeg at oppdrettslaks er jo forsvarlig å spise. Ja, ja, ja. Akkurat der så hadde i vår husstand så har min kone vært pesketarianer og på en måte holdt seg til laks som en av proteinkildene på en måte, men nå skal vi ikke ha det heller. Men for min del, jeg spiser jo alt kjøtt med akkurat like god slash dårlig samvittighet på alt egentlig. Ja. Altså det er fascinerende som de var så vidt innom, en av de som de intervjuet i oppdrettslagsprogrammet nevnte vel det så vidt, men det er jo interessant, for det var en av de tingene jeg stilte meg spørsmål med hele veien, og jeg intervjuet jo en del folk i researchen, i formattilsyn og forskjellige, og stilte de samme spørsmålene, og det er jo all annen fisk du spiser blir jo
altså villfisk, blir jo ofte sopet opp I svære noter eller garn og sånne ting. Mm. Bare lempe opp I en båd. Altså døy de primært av kvelning, for det, de blir tatt ut av vannet. Eller trykk eller et eller annet, for de ligger nederst I en haug med noen tonnfisk. Og det jo veldig lite humant. Men vi har ikke det samme ansvar for de ikke definert som husdyr. Ja. Så grunnen til at vi så opptatt av oppdrettslaksen at de jo regulert og følger de samme lovene som alle andre typer husdyr, sau og gris og alt annet du måtte ha. Selv om de færre så tror jeg tenker på det sånn, men altså en oppdrettslaks og en rensefisk, altså disse fiskene som blir brukt til å spise lakselus, som de jo egentlig aller verst med, for de jo stort sett opp med å dø. Det dør jo 50 millioner eller sånn rensefisk, eller jeg skal ikke tale nå, men det fryktelig mange rensefisk som dør hvert år I produksjonen av oppdrettslaks. Og de har med etisk sett akkurat det samme ansvar for som vi har for en sau eller en ku. Og når du skal avlive oppdrettslaksen, så det jo sånn, hvis du sitter og researcher, så leser du ting du aldri trodde du skulle lese. Så jeg satt jo og leste rapporter med sånn detaljerte beskrivelser av hvordan skal du avlive oppdrettslaksen på en human måte. Og det blir jo avlivet humant enkeltvis, og de skal stresses minst mulig før de blir avlivet elektrisk. Ja. Alt dette her. Men det så fascinerende at vi tar så mye hensyn til oppdrettslaksen, og dermed blir det jo mye fokus på hvis noe ikke optimalt, liksom. Men så glemmer vi kanskje at alle annen fisk, det gir vi jo faen I, for det jo ikke husdyr. Det liksom bare du sover opp og kveler, så de døy når de døy, og det ikke så nøye med det. Så det viktig å ha det perspektivet at hvis du først spiser fisk, så det vanskelig å argumentere for at oppdrettslaksen blir behandlet noe dårligere. Tvert imot, så nok den det bedre enn villfisken. Ja. Avhengig av tidsperspektivet, du kan vel si at en villfisk har det bare vondt I relativt kort tidsperiode ifra de blir fanget til de døy, mens oppdrettslaksen har du hele livet, men det jo ikke noe tegn på at de lider liksom generelt sett, det jo så sett bare det konseptet med at de det hele tatt døy, eller spesielt rensefisken, at den faktisk døy på en måte unødvendig I gåshøyde. Så poenget I hvert fall at du må holde de tingene litt klart for deg, at vi retter et spesielt fokus på oppdrettslaks nettopp fordi de regulert som husdyr, ikke fordi at det spesielt ille med deg sammenlignet med all annen fisk eller kjøtt du måtte spise. Ja. Over til noe helt, eller litt tilbake igjen til det vi snakket om I sted faktisk. Sånn, du har hatt hjemmekontor I 6 måneder nå. Ja. Hvordan synes du det fungerer med jobben din? Altså, altså hvordan går bedriften? Du blir ikke påvirket av korona så mye, eller hvordan gjør du det? Nei, for bedriften så det ikke så mye å si hvor jeg hen. Nei. Det jo det fine med den jobben jeg har. Den IT-bedrift, jeg jobber primært som jeg daglig leder også, men mesteparten av dagen min går ut til programmering. Mm-hmm. Så det kan jeg jo egentlig gjøre uansett hvor jeg jeg har jo vært på reise rundt I verden og sånn, og bare så lenge jeg har laptopen med meg og internett, så kan jeg få gjort jobben min. Ja. Rent sånn psykologisk så fungerer hjemmekontor greit for meg, både fordi at jeg privilegiert nok til å bo I en grei leilighet. Heldigvis så flyttet vi I fjor, for det I fjor høst, for et år siden, så bodde vi jo en knøttliten leilighet. Og jeg så glad at ikke dette koronagreiene skjedde mens vi bodde der, for da tror jeg hadde blitt galt, for da hadde vi bare et soverom I stua, liksom ingen plass å gjemme oss. Nei. For jeg bor her med en samboer. Nå har vi heldigvis flyttet rett før koronagreiene, så da har vi litt mer plass, og vi kan stenge oss inne på våre egne rom, kontorer og sånn. Så det går veldig greit. Og jeg har et fint kontor med grei internett og datautstyret som jeg trenger. Rent psykologisk så merker jeg jo at det tærer kanskje litt. Det var greit å ha den lille turen til kontoret hver dag, og på en måte sitte der og ha jobben, mens når jeg sitter her nå, så blir det mer, ja, det liksom, du kommer ikke helt I den samme jobbmodusen, for det jo det samme kontoret som jeg på, eller samme rommet som jeg på. Uansett, holdt om å si hva jeg gjør. Men bare et spørsmål, for der har jeg sett på altså, de psykologiske faktorene ved å bare ha et eget sted hvor man gjør de forskjellige tingene. Mens jeg har jo, altså I forhold til hjemmekontor, så har jeg det samme stedet som hjemmekontor, som jeg har som nå podcaststudio eller vloggstudio, eller hva man skal kalle det. Men det som jeg har sett på der, hvis man tar for eksempel jeg har en spilleliste som jobbspilleliste.
Gjør du noen sånne ting for å på en måte skille når du jobbende og når du dialogiskifiserende? Jeg vet ikke, det var et ord jeg fant på nå. Nei, jeg har ikke noen sånn triks. Så jeg burde kanskje... Eller nei, jeg vet ikke. Jeg synes det fungerer greit. Jeg får gjort det jeg skal gjøre og sånn, men... Du er veldig strukturert og disiplinert. Jeg har alltid hatt den friheten i jobben min til at jeg kan jobbe litt når jeg vil. Og tilpasse ting, det var viktig tidligere når jeg blogget mye, at hvis det skjedde et eller annet, jeg leste i VG en morgen at de skrev et eller annet rart. Ja, så kunne du. Så kunne jeg liksom bruke 2 timer på formiddagen og få skrevet en bloggpost veldig kjapt, og så jobbe litt lenger senere på dagen og sånn. Så den friheten jeg alltid hatt, og det litt sånn her, er jo at jeg har liksom muligheten til å gjøre noe annet litt, hvis jeg er sånn som denne podcasten vi gjør nå. At jeg kan gjøre det midt i arbeidsdagen, for det tilpasser jeg litt selv. Men det er klart jeg sliter nok litt med det å komme inn i sånn skikkelig jobbmodus, og det var det som var fint med å sånn fysisk relocate til et annet lokale, for da er du mer i den der, litt av for at hvis du da er lei, og det er litt reisevei hjem, så er det litt sånn at, ja, men nå er jeg nå her, så da kan jeg jo like godt jobbe. Ja. Mens går jeg lei når jeg sitter her, så kan jeg gå 3 meter inn i stua og sette meg og skru på YouTube og sitte og se på et eller annet. Bare for, ja. Så det er litt lettere å bli distrahert og miste motivasjonen når man sitter... så bedagelig til. Men jeg er jo veldig introvert og usosial av meg og sånn, så jeg, det er jo ingen problemer i forhold til å sitte alene, sånn. Det trives jeg jo bare med uansett. Men siste gang vi snakket sammen, så husker jeg at du hadde lansert Newsflow. Ja, vi har jo et produkt som heter Newsflow, det har vi hatt i 10 års tid, som er en sånn nettavisløsning. Ja. Det som var nytt sist var at vi prøvde dere på noe sett for Newsflow Swipe, som er en ny måte å lese nettavis på, litt sånn Tinder-basert, at du kan swipe deg gjennom nyheten. Det er ikke helt catcha. Vi produserte det ferdig, og det var noen som testet det ut. Og vi kommer nok til å lage en versjon 2 på et eller annet tidspunkt, utenfor de tilbakemeldingene vi har fått. Men sånn foreløpig så ser vi at den kanskje ble litt for radikal for de fleste aviser. Ja, det, jeg merker at det er... Jeg skal ikke si sterk motstand, men det er det jeg mener, mot fornying i den bransjen. Ja, det er en veldig konservativ bransje, der de vil ha ting sånn som det alltid har vært, og gjerne, det begynner vel å endre seg litt, men i alle år vi driver på med dette her, så er det jo vår slags idé om at nettavisen skal representere papiravisen. Det er liksom papiravisen som er det hellige. Og nettavisen, det er liksom et litt andrangs produkt. Men det er jo flere og flere nå som begynner å snu på det og prioritere nettavis først, og så papirutgave som nummer 2. Så det skjer litt endringer. Ja. Men hvis vi går tilbake igjen til på en måte det med alle tingene du gjør nå, som i hvert fall, det kan godt hende du gjorde det før også, men det har ikke fått så stor del av det jeg har fått med meg av dine sosiale medier i hvert fall, men alt det på en måte innholdsproduksjonen du gjør nå, hva har gjort at du har gjort denne endringen i hvert fall utad? Det er 2 ting. Det ene er at jeg har jo alltid vært en veldig kreativ person. Jeg mener hele siden jeg gikk i ungdomsskolen, så har jeg jobbet veldig aktivt innenfor musikk og kultur og teater og drev jo med det i en 20 års tid. Ja. Når jeg bodde i Sirdal, der jeg kom ifra. Så flyttet jeg til Oslo, og da la jeg det litt bak meg og fokuserte litt mer på mine ting, som var blogging og firmaet mitt, og foredrag og skrive bøker. Som var veldig gøy i mange år. Men så kom jeg vel til et punkt der jeg ble litt lei av det også. Litt lei av blogging, litt lei av det formatet. Jeg følte jeg hadde sagt det meste jeg hadde å si på en måte i det formatet. Så da begynte jeg å tenke her for 3 år siden når meg og Dag startet opp dialogisk podcasten. Ja. Og det var egentlig bare fordi jeg ønsket en endring i måten å kommunisere eller formidle på. Jeg ønsket en litt mer åpen og fri måte å diskutere. I en bloggpost så er det jo veldig sånn, du må ha tenkt ut et resonemang og argumentasjon, og du må ha kilder på alt, og det er ikke så mye rom for å tenke høyt og spekulere. Så det var tanken med blogg, med podcasten, og det snakket vi vel kanskje litt om sist. Ja. Når det gjelder det kreative derimot, så har jeg aldri orket å ta opp igjen musikk i samme grad som før.
men jeg ønsker andre måter å uttrykke meg på, så det begynte jo egentlig med YouTube her i begynnelsen av 2019. Så tenkte jeg at jeg er lei av blogger, og jeg har jo en podcast, men det hadde vært gøy kanskje gjort noe annet også. Og da tenkte jeg YouTube, for jeg ble veldig hektet på YouTube selv, det å konsumere YouTube, så tenkte jeg fikk lyst til å produsere innholdet. Så jeg har gjort litt av det på YouTube-kanalen min som heter Tvilsomt med Kjomli, som dere finner på youtube.com/tvilsomt med Kjomli. Men jeg har ikke vært så aktiv der som jeg hadde håpet. Det ligger jo noen titals, hvor mye er det? Ja, det ligger noen videoer ute der. Men jeg har vel oppdaget litt det samme med YouTube som jeg oppdaget med musikk. Det er gøy å spille i band og sånn, men akkurat nå har jeg ikke noe band. Så jeg har lagd mye musikk elektronisk tidligere. Og det som jeg ble litt frustrert av med den elektroniske musikken, eller det å bare mikse og spille inn ting på datamaskinen, det var veien ifra en idé du har i hovedet, eller det du spiller på piano eller kassegitar, til det ferdige produktet når du skal ha spilt inn med alle instrumenter, arrangert det, mikset det, masteret det, er veldig lang. Og det krever mye utstyr, og du må ha de rette plugginsene og softwaren, og det koster penger, og du slider med tekniske problemer, plutselig virker det ikke, og så er det. Det var liksom veldig mange sånn, det var det jeg likte med å skrive, for når du skriver, så er det basically en tanke i hodet. Skriv ned på datamaskinen, publiser. Det er en veldig sånn umiddelbar, du kan ha ferdig en bloggpost en halvtime etter du begynte å skrive den, eller etter du hadde ideen. Ja. Med musikk så er det veldig mange flere trinn, og du er begrenset av tilgangen du har på teknologi og alt dette her. Og det er litt det jeg følte med YouTube, er jo at det er for, altså det teger meg jo, gudene vet hvor mange timer, mange, mange timer, å produsere en 10-minutters video. Fordi du skal ha ideen, du skal tenke det ut, du skal spille det inn, som teger veldig lang tid, for du må si ting om igjen og sånn, og så skal du begynne å redigere det, så skal du legge på titler og screenshots og alt sånn krydder som er på skjermen. Og så skal du da til slutt eksportere det som teget tid, og så skal du laste det opp til YouTube, og så må du legge informasjon på YouTube, og så til slutt kan du publisere det. Og så har du en 10-minutters video som du har brukt 6-7 timer på. Ja. Og det er jo litt sånn, så god tid har jeg ikke akkurat nå, for jeg har for mye jobb og andre ting, at det er veldig sjelden jeg får tid til å prioritere å lage en YouTube-video. Jeg kommer til å lage flere. Jeg oppretter en egen YouTube-kanal nå, som er bare for foto, lyd og video. Som jeg har tenkt å legge ut litt mer sånn how-tos, hvordan redigerer jeg bilder i Lightroom, hvordan spiller jeg inn en podcast, hvordan redigerer jeg lyd. Jeg er ikke helt kommet i gang med denne, men jeg har planer om å få gjort litt med det. For det er litt enklere enn å liksom skulle presentere et vitenskapelig eller skeptisk argument, for da må du ha forberedt det så veldig. Ja, et lite tips sånn, som jeg har funnet ut, i hvert fall med når man skal produsere innhold sånn som det da, er å tegne opp et faktisk mindmap av hvilke prosesser er det vi faktisk gjør etter, altså sånn som jeg har da, jeg har går live sånn som dette. Etter det er gjort, så laster jeg ned lydfiler, den hiver jeg kjapt i Audacity, og så eksporterer den som MP3 med intro og outro og de tingene der sånn, laster opp på Anchor, altså ta alle skrittene som skal gjøres, og bare skriver det ned i et mindmap, bare for å ha det litt oversiktlig, fordi at da er det også, kommer sikkert litt inn på det senere i forhold til Patreonen din. Hvis du får nok der på en måte, så er en del av de tingene er enklere å sette bort til andre hvis du har tenkt ut, eller hvis du har skrevet ut alle tankene om produksjonen fra video til publisert på en måte. Ja, jeg er jo veldig tilhenger av å lage liste på ting, for det er lettere hvis det er store prosjekter. Og det å liksom bryte det ned til en liste som du kan krysse av etter hvert som du er ferdig med det. Egentlig bare for å strukturere tankene dine er bra. Jeg har ikke gjort det så mye med video, da er det bare litt mer alt blir gjort i en operasjon, alt det å si. Men ja, og sånn mindmaps har jeg egentlig aldri brukt. Men det å bare lage sånn punktliste for meg har ofte vært nyttig i mange sammenhenger.
Kult. Hvis vi går videre på den Patreon din, kan du bare for de som eventuelt ikke vet hva det for noe, forklare hva Patreon, og kan man, Patreon den nye olja? Ja, jeg har ikke helt oversikt over hva stort Patreon er i Norge. Jeg har jo litt inntrykk av at det har kommet veldig i det siste, kanskje litt på grunn av korona og sånn, mm-hmm. men at det ikke vært så veldig profilert hos norske artister eller innholdsprodusenter. Men internasjonalt så jo Patreon vært stort. Patreon er jo en måte for folk, gjør det enkelt for folk å støtte kunstnere, artister, ja, personer de liker innholdet til. Som gjør at musikere og kunstnere og sånne over hele verden faktisk er klart og kan ha en grei inntekt gjennom at folk betaler de direkte. Så det kan være fint for musikere som kanskje ikke kan lage en CD og tjene seg til livets opphold ved å selge CD-en eller streame på Spotify, men gjennom at folk betaler $5 i måneden for det de setter pris på de, så får de faktisk en inntekt som gjør at de kan fortsette med sitt kreative arbeid og ha den økonomiske tryggheten. Så Patreon kan brukes på flere måter. Noen har relativt lite innhold på Patreonen sin. Det handler mer om at du kan støtte bare for å støtte. Men så er det andre som er veldig, som gir deg som støtter deg en del tilleggsinnhold som eksklusivt. Og det gjør jeg for så vidt på min Patreon. Jeg har 3 nivåer, 5, 10 og 20 dollar eller euro eller pund, alt det går du vil velge. Ja. Og da får du forskjellige ting, så de som støtter meg med $5 eller euro i måneden, de får tilgang til en daglig podcast. Da sitter jeg og rant i en halvtime sti hver kveld. Om ting som har skjedd. Det er litt sånn altså essensielt for å bare du sa selv du var introvert, så det å på en måte få et sånt utløp for nå vil jeg bare ræle av meg dette i løpet av dagen, det bra sånn for psyken? Jeg tror det er min lille dagbok egentlig. Da skriver jeg litt om, eller snakker litt om hva som har skjedd i løpet av dagen, og ting jeg irriterer meg over, eller fine ting, gode ting som har skjedd. Og det som er fint er at inne på Patreon så vet du egentlig at de som har tilgang til den podcasten er folk som i utgangspunktet støtter deg. Ja. Så det føles som en ganske sånn trygg arena. Jeg vet at ting jeg sier der, hvis det hadde blitt sagt offentlig, så er det fort noen haters og noen som vil vri på det, eller misforstå det, eller tolke deg feil og sånn. Men jeg har ganske stor trygghet på at de som støtter meg på Patreon vet litt hvem jeg er, og vet hvor jeg står, og velger å ikke tolke ting feil, og er litt raus i forhold til det jeg sier. Og det er jo ikke mange som hører på, jeg mener, det er kanskje noen titals som hører den podcasten. Men, så det føles veldig sånn low-key og greit, men det føler jeg at jeg kan gi til mine patrons. I tillegg så har jo alle der inne fått, har lagt ut 3 foredrag. Ja. 2 som er blitt filmet tidligere, som jeg har holdt fysisk, holdt det på seg, andre steder, og 1 som jeg livestreamet via internett, og spilt inn og la ut videoen. Så den er kun tilgjengelig der. Det er 2 om kritisk tenking, og 1 om konspirasjonsteorier. Og så har jeg også lest inn begge bøkene mine, håndbok i krisemaksimering og placebo-defekten. De over mange kvelder, så satt jeg og livestreamet at jeg leste, satt her i godstolen min og leste boken høyt for litt. Jeg husker det. Så en del så det live, men i tillegg så har jeg lukket det ned sånn at de som er patrons har noe tilgang til å kunne enten se videoene av det når de vil, i tillegg til at jeg har tatt ut lyden og redigert det litt og lagt det ut som en ren sånn lydbok/podcast, så hvis du er Patreon, så kan du da få begge bøkene mine opplest. Så alt det får du for $5 i måneden, i tillegg til at jeg poster litt sånn oppdateringer, litt sånn små ting i ny og ned. Hvis du betaler 10, så får du i tillegg en ukentlig livestream, som jeg kaller for samboerprat, som jeg kjører sammen med min samboer, som har sin egen Patreon, på patreon.com/tonesabro. Hun er jo en patron der hun snakker, hun er jo en egen podcast som heter Nerve, der hun snakker mye om psykisk helse og sånne ting. Så hver søndag kveld så kjører vi en livestream på en time pluss, der vi snakker om alt mulig rart, og svarer på spørsmål og sånn. Og det blir liggende da inne på Patreon. Det ligger jo
hva det, 4 episoder åpent for cirka hver 5. episode, så legger vi det ut åpent for alle på YouTube, så folk kan følge. Så hvis dere går på YouTube og søker på samboerprat, så finner dere det. Det ligger inne på min YouTube-kanal på Tvilsomt med Kjomli. Så du kan se en forsmak av hva det for noe. Og betaler du $20, så får du alt det andre, men i tillegg så får du tilsendt en av bøgerne mine gratis, signert med en hilsen. Det ikke sånn at hvis du har et eller annet tier over det, så får du tilgang til OnlyFansen til Gunnar. Det kanskje en dag kommer det. Det har det vært veldig mye om. Altså, jeg ser egentlig ingen forskjell på, sånn helt seriøst, ser ingen forskjell på Patreon og OnlyFans egentlig. Altså, at dem som har brukt de forskjellige til nå har jo vært på en måte forskjellen da. Men sånn i prinsippet så er det ikke noe forskjell, mener jeg. Nei, jeg har ikke testet OnlyFans selv, men sånn jeg har skjønt det, så er det vel samme konsept, at du basically betaler en månedlig pris for å støtte noen, altså på OnlyFans er det vel mer videoer og bilder av hotte babes og litt andre ting du får tilgang til. Jeg vet ikke om det finnes hvem andre som bruker OnlyFans, men det er i prinsippet Bella, samme Bella konsept. Thorne. Bella Thorne fikk masse pepper nylig. Ja, jeg så det. Men sånn jeg har forstått det, så er det mer bare en Instagram du abonnerer på en måte. Uten jeg er veldig sans for det, for det er jo det vil jeg ser jo mange bruker det, for det at Instagram, som jo eier Facebook, er jo veldig strenge regler for hva du kan legge ut, så du må sladde av brystvort og sånn. Men det finnes jo en del som ønsker å legge ut litt mer dristige bilder, ikke noe pornografisk, men liksom bare fine aktbilder eller whatever av seg selv. Og da bruker de ofte OnlyFans og sier å tease på Instagram. Her får du de snille bildene. Vil du se ting som er usladda, så kan du støtte meg på OnlyFans. Og jeg synes jo det er veldig kult at sånne tjenester finnes. Fordi det gir en litt tryggere arena, og det er noe med det at folk forventer å få alt gratis nå til dags, og de fleste podcaster sånn er jo gratis, men samtidig så er det fint å kunne si at enten jeg tager bilder og legger ut av meg selv, eller jeg produserer videoer eller musikk eller noe sånt, så er det faktisk noe som tager veldig mye tid. Og det er noe jeg trenger, skal jeg kunne leve og ha tid til å gjøre dette, så må jeg ha den inntekten. Og det er jo hensikten med min Patreon. Det er jo at gjennom at folk støtter meg der, så gjør det mulig for meg både å investere litt i teknisk utstyr som jeg trenger, som har hjulpet meg å bygge opp dette YouTube- og podcaststudio som jeg er her. Men ikke minst kan jeg ikke helt der enda, men på sikt så er det kanskje mulig å da kunne jeg jo forsvare og kunne bruke litt mer tid på det. Kanskje trappe litt ned i annen jobb for å kunne produsere mer innhold. Så hadde jeg hatt enda flere Patreons, og så hadde jeg kanskje hatt muligheten til å kunne sette av en dag i uke, der jeg liksom jobbet med video og kunne produsere en ugentlig video for eksempel. Så det er jo drømmen min på sikt å ha den økonomiske fundamentet og friheten til å kunne, for jeg elsker jo å produsere innhold, det er egentlig bare tida det står på. Ja, du tar jo, altså nå, hvis vi går til fotobiten av kreativiteten din, nå skal jeg bare slå mitt eget navn der i bakgrunnen. Du har den foto.kjomli.com. Altså, du må jo bruke sykt mye tid på altså både å ta bildene og jobbe med de etterpå. For veldig mange forstår jo ikke at gode bilder er skapt. Man går ikke og tar et bra bilde. Man skaper det. Ja, bildet er jo bare halvferdig kanskje når det kommer ut av kamera. Ja. Altså, som du ser bak meg her, så har jeg jo brukt en del penger på objektiver og kamera og sånn. Ja. Ikke fordi at du er avhengig av det beste utstyret for å ta gode bilder, men fordi opp til et visst nivå så må du ha gode nok objektiver og utstyr for faktisk kunne produsere gode nok bilder, og ikke minst kunne skape en business av det, for eksempel bli hyret inn som en bryllupsfotograf eller eventfotograf eller sånn, da må du kunne levere av en viss kvalitet. Så det koster veldig mye, og foreløpig har jeg hatt omtrent null i inntekter på det, men det handler jo om å bygge seg opp en portefølje som da ligger på foto.kjomli.com. Og nå har jeg denne uka jeg har 2 modellshoot, så skal jeg ha en til på fredag. Så tok jeg bilder i et bryllup for en par 3 uker siden.
som ikke blitt lagt ut der enda, for jeg jobber med å redigere de, men ja. Så i løpet av et par, tre uker så kommer det til å ligge vesentlig mer bilder der. Mm. Og det er veldig, det er jo kanskje det jeg brenner mest for akkurat nå, det er jo fotodelen, for det synes jeg er så, ja, det var veldig givende. Ja, altså, jeg tror at en av de tingene man på en måte som fotograf, i hvert fall som up and coming fotograf da, for vi må jo være ærlige om at det, du er ikke noen etablert fotograf enda, i hvert fall selv om du er både flink til å ta bilder og redigere, men som fotograf som prøver å etablere seg, så mener jeg at det å ta bryllupsfoto, Det tror jeg må være den beste måten å på en måte etablere seg uten å gå for mye i tap i starten. Fordi at der kan du, hvis du setter opp noe Google Ads eller sånt på bryllupsfoto og sånt, så kan du få klikk inn på nettsida di relativt kostnadseffektivt, og så hvis du har gode bilder å vise til da, så kan man, altså, og et bryllup leverer jo litt penger tilbake igjen på en måte. Ja, nå har ikke jeg hatt noen inntekter på bryllup enda, fordi jeg har vært assistent eller second shooter i to bryllup, og jeg føler meg nok ikke, altså jeg mener jeg hadde klart å ta et bilde i et bryllup, men det er klart jeg vil ha mest mulig erfaring og føle meg mest mulig trygg. Mm. Samtidig så får du ikke virkelig erfaring før du faktisk er den som er ansvarlig for å ta bilder i et bryllup. Nei. Det å være assistent er jo mye, mye lettere. Men det handler jo om å bygge opp en portfolio. Så når jeg får lagt ut andre bryllupet mitt, så kommer det til å ligge to gallerier med bryllupsbilder der, som hjelper litt, for det skal noen bukke meg til bryllup, så må de jo kunne se at jeg faktisk har tatt bilder i bryllup før og sånn. Så forløpig vil det bare koste meg penger for begge de bryllupene jeg var assistent i. Det var i Bergen, så jeg har reist for egen regning til Bergen og jobbet en hel dag, pluss mange, mange dager med redigering av bilder. Og jeg har investert i to kamera, for du må ha to kamera når du skal være bryllupsfotograf. Så det koster veldig, veldig mye penger. Men håper jeg jo at på sikt, når jeg får levert nok innhold, så kan det være jeg begynner å tjene inn litt. Og selv om det virker som det er godt betalt med bryllup, du får jo noen tusen for å stille opp, så er det jo målt i timepris på den tiden du bruker, så er det ikke spesielt godt betalt. Nei, jeg bare, jeg jobber jo med markedsføring, så fra et markedsføringsperspektiv så har en konvertering høyere verdi, sånn at hvis du faktisk klarer å markedsføre sånn at du får et oppdrag, så har du en høyere return på den investmenten enn hvis det hadde vært et barnefoto til, jeg tror vi betalte 1500 kroner for barnefoto den ene gangen jeg gjorde det. For den fotografen vi var hos da, så det ut som vi sto sånn, jeg og kona mi med en død unge, så det ut som, vi hadde heldigvis ikke en død unge da, men det var sånn det så ut på bildene. Ja, nei, det har konkurranse innenfor fotomarkedet. Jeg var ikke klar over det selv før jeg begynte å liksom interessere meg for det, og begynte å følge noen gruppe på Facebook for bryllupsfotografer og sånn, og ser, shit, det er jo så mange. Så det er jo utfordringen, det å klare å finne en stil eller et eller annet som skiller seg litt ut da. Ja, og altså, du har jo en fordel med at du har, ok, det er relativt teknisk, men du har en nettside på tjomli.com som har relativt høy SEO-ranking, sånn at hvis du lenker fra den til fotosiden din, så vil bare det i seg selv gjøre at du har et mye legs opp foran en del av konkurrentene dine bare allerede der. Så sånn sett så har du kjempefordel. Ja da, men til syvende og sist så må du ha gode bilder, så det er jo det jeg jobber med nå, å få fylt den foto.com med gode nok bilder. Akkurat nå er jeg, det ligger mye ute der, og jo mer bilder jeg får tatt, jo mer kritisk kan jeg være og begynne å luge vekk litt andre bilder som jeg tenker kanskje ikke er bra nok til at de bør ligge der, men foreløpig så gjør de det, siden de ikke er. Men det ligger jo mye bilder der allerede da. Jeg har jo reist rundt i verden med bilder fra Japan og Island og rundt i Europa og en del portrettfotografering. Noen events jeg har vært på og tatt bilder og litt sånn, så det begynner å bli litt forskjellig. Men så foto.tjomli.com
Det enkelt å bokke deg da? Jeg håper det. Jeg skal inn og se nå. Priser og booking. Nei, du. Nå bare litt som kritikk nå. Nå ser jeg helt det første altså, som jeg må se her, sånn jo da, hvor kan jeg trykke for å booke deg? Da har du et menyvalg som heter priser og booking. Mm. Da gir du meg sjansen til å tenke. Du vil ha sånn book meg på forsiden? Yes, det vil jeg ha. Ja, kanskje det. Nei, jeg er etter lang erfaring innenfor business, jeg jo litt sånn at det må være litt nøye på når det gjelder firma, det at vi ønsker ikke henvendelser for kunder som ikke egentlig vet hva for et produkt de kjøper. For det er det verste som finnes når du får folk som har en kjempeide, og så tar de kontakt, og så inngår de en avtale, og så viser det seg 3 måneder senere at de visste jo ikke egentlig hva de kjøpte for noe. Nei. Så jeg er litt sånn nøye her at jeg vil liksom presentere meg skikkelig og forklare hva dette er for noe før du ja, går til det steg og faktisk bukker meg. Ja, jo, det kan jeg være enig i. Men hvis du har en nettside da, som har konvertering prosent på en halv, altså konverteringsprosent på en halv versus en, for eksempel, så er det relativt mye. Men jeg ser, du en ting, det du flink på da, at du har virkelig gått igjennom priser på en måte. Og det det veldig mange ikke har. Nei, det er jo 2 forskjellige filosofier her i verden, eller kanskje 3. Ja. Men det gjelder jo, jeg drev firma i 20 år, IT-firma, og ja. Vi har egentlig alltid gått ut med priserne offentlig. Mm. Og jeg vet at veldig mange andre i min bransje som leverer nettløsninger har ingen offentlige priser. Det er bare sånn, dette produktet, ta kontakt. Og det er selvfølgelig fordeler med det, for da kan du ha etablert en kontakt og ha muligheten til å liksom bruke litt mer salgs kunnskap for å på en måte hukke kunden. Ja. Men det kommer litt an på, jeg er jo litt sånn, jeg leide etter en løsning, og vi bruker jo mange tredjepartsløsninger i businessen, ja. Til alltid for å styre prosjekter og timeføring og alt mulig sånn. Og når jeg leide etter sånn, så hvis jeg er i nettsider der det står sånn, contact us, ja. Da snur jeg i døra liksom. Jeg vil vede, før jeg vet om jeg er interessert, så må jeg se hva prisen faktisk er. Det kan jo selvfølgelig virke begge veier, for det kan jo være at folk ser priser nok, og så tenker de at dette er helt uaktuelt. Men på en måte tenker jeg det er like greit, for hvis de tror det koster 49 kroner i måneden, da kan de gå et annet sted. Ja, da er vi ikke interessert i de som kunder uansett. Så jeg gjør litt det samme her. Jeg prøver å være veldig tydelig på det dette det koster, og dette får du igjen. Mm. Og så prøver jeg å lage noen sånne, for å gjøre det litt enkelt, jeg lager noen sånne pakker, da, sånne eventpakker og portrettpakker og sånn, som koger det ned til et enkelt beløp du må forholde deg til, i stedet for å tenke at i stedet for å tenke timepris og pris per bilde og masse sånne forskjellige ting. Mm. Det synes jeg var veldig en av tingene som jeg gjør mye i min jobb er å gi folk gjennomgang av nettsider og strategi i sosiale medier og sånt, så jeg går nok fort inn på det hakket, for å si det sånn. Mm. Men ja, i forhold til hvordan du, ja, så du har jobbet med 2 bryllup nå som kommer opp på siden, hva ser du for deg fremover? Hva skal til for at du skal kunne faktisk sette av en dag og 2? Nå vet jeg ikke hvor mye du har lyst til å sette av i uka på å bare jobbe med kreative ting, men hva er det på en måte som du tenker må på plass for at du skal kunne gjøre det da? Det er 2 ting. Det ene er jo at jeg må være i en posisjon i forhold til mitt IT-firma, der det er mulig for meg å på en måte jobbe litt mindre, med tanke på at vi må kanskje få inn flere ansatte som kan gjøre litt av min jobb. Ja. Så ikke firma blir skadelidende på noen vis, så det er jo det første prioriteten. Når det gjelder bare sånn rent personlig, så jeg har jo en grei tilleggsinntekt på Patreon nå. Mm. Og jeg får litt inntekter på annonser i podcasten, dialogisk. Og jeg holder litt foredrag. Nei, det var veldig stille i koronatiden, det ble jo avlyst noen foredrag og sånn, og det skjedde. Men nå fikk jeg nettopp en booking i dag på 2 nye foredrag og sånn, så det begynner kanskje å dukke opp litt igjen.
så summen av foredrag, litt boksalg, jeg selger jo litt bøger, spesielt gjennom, du kan jo gå inn på nettsiden min og bestille bøger direkte på kjomli.com/bestill. Der kan du få lydbøgerne mine. Hvis ikke du vil bli Patreon, så kan du få filene, så du kan høre lydbokversjonen av bøgerne, eller bestille de signerte. Så jeg tjener litt på det, det ikke mye, men jeg selger litt bøger. Ja. Så primært det podcast, Patreon og foredrag jeg inntekter på. Og jeg ikke der at jeg kan leve av det. For noen år siden, da jeg hadde samarbeid med Nettavisen, ifra, de var det, jeg husker aldri årstallene, 2013 til 2016 eller noe sånt. Ja. Da hadde jeg en del annonsinntekter på bloggen min. Men utenom det så har jeg aldri hatt noen inntekter på bloggen, utenom de 3 årene, for jeg har alltid kjørt reklamefritt, annonsefritt. Så da kjente jeg såpass mye at jeg sammen med foredrag og sånn kunne nesten ha levd av det alene. Mm. Men jeg er et lite stykke under det, men hadde jeg doblet Patreon-følgeren mine, nå har jeg litt over 100, hadde jeg klart det for 200, så begynner det å bli sånn at jeg kunne nok ha forsvart og kanskje bruke en dag eller to i uka på å produsere mer innhold. Så. Men det er vanskelig å få folk til å bli Patreon, så jeg fikk jo ganske mange i starten, for du har en del følgere og fans som liksom tenker at dette vil de støtte. Men så er det liksom flatet litt ut, for den har på en måte nådd den. Det er tydelig at jeg har 100 fans i Norge. Så, så jeg prøvde å markedsføre, men det er litt min egen feil. For jo mer YouTube-video jeg lager, hvis jeg lager en YouTube-video og reklamerer for Patreon, så pleier det å drippe inn av nye Patreons. Så det er litt at jeg ikke var flink nok til å produsere innhold eksternt. Ja, ja. Tilsvarende med bloggposter. Hvis jeg skriver en bloggpost, så har jeg en sånn fast liten ting i bånden der med du kan få mer innhold på Patreon. Så det er litt sånn, så det er litt opp til meg selv, men det er klart, det er drømmen. Få 100 flere patrons, og hvis foredragsvirksomheten teger seg litt opp igjen nå etter gradvis, så begynner det å hjelpe litt. Ja. Jeg har pleid å avslutte med 10 kjappe spørsmål, og nå i sommer så har jeg skrevet om de en del, så jeg tenkte at nå må du skjerpe alle sansene. Og så kjører vi 20 raske spørsmål. Jeg kan ikke svare raskt på noen ting. Nei. Men jeg har ikke sagt at det er 20 raske svar. Jeg har sagt 20 raske spørsmål. Nei. Hva vil du si er din mest fremtredende egenskap? Kan jeg få 10 timers betenkningstid? Nei, min mest fremtredende egenskap er vel... kanskje at jeg dveler ved alt, inklusiv raske spørsmål. Jeg er vel vanskelig for å gi kjappe svar om ting som jeg ikke føler jeg har tenkt gjennom lenge nok, som gjør at jeg kan være en vanskelig samtalepartner, fordi at jeg er veldig lite spontan i min respons og sånne ting. Jeg trenger liksom å tygge på ting og finne ut hva jeg egentlig mener om et eller annet. Eller lære meg mer om det før jeg har en bestemt mening om noen ting som helst. Skulle du tro du kom fra Sør-Vestlandet, på en måte? Ja, det er kanskje litt det. det faktisk, så, styrelederen min kaller jeg for Treebeard, og det minner litt om han. Ja. Han tok det som et kompliment. Ja, jeg synes jo egentlig det er en god egenskap i den forstand at jeg blir alltid overrasket over folk som har veldig sterke meninger om ting de ikke egentlig vet noen ting om, ja. Eller kan gå inn i en samtale og mener noe veldig sterkt om noe de har hørt for første gang der og da. Jeg uttrykker meg ikke så veldig sterkt, tror jeg, før jeg har hatt veldig god tid til å finne ut hva jeg mener, men jeg først føler meg trygg på at nå har jeg faktisk sjekket forskning, og nå har jeg lest meg opp på et tema, så kan jeg være ganske bastant og overbevist over at er noenlunde grunnlag for å si det jeg sier. Ja. Hvilke kvaliteter liker du best hos andre mennesker? Vi snakket litt om det i samboerprat her på søndag, for da hadde vi oppe tema, diskutert med litt dette her med mannegruppa 8-ere som driver med sånn nabovarsling, ja. Og måten pedofile eller overgripere blir behandlet i Norge, hvordan folk ser på det og sånn. Og da sa jeg vel det at det finnes 2 typer mennesker. Det finnes de som kan diskutere dette på en analytisk måte, og faktisk diskutere sånne
mørke, vanskelige tema. Diskutere ting som, er det et overgrep mot like å ha sex med et lik? Altså, er nekrofili et, en eller annen form for overgrep? Hva for en verdi har et lik? Det å kunne diskutere de tingene på en sånn analytisk måte, og prøve å se det inn i en kontekst av menneskelig psykologi og alt mulig sånn, det synes jeg er utrolig verdifullt. Og når jeg møter mennesker som på ingen slags måte klarer å forholde seg til sånne spørsmål, fordi det blir bare æsj og fysj, og det er ikke noe å diskutere i gang, eller de klarer ikke å løsrive seg fra de rent emosjonelle aspekter. Det er folk jeg merker at det er sjeldent at jeg er kaffe i kopp nummer to med sånne folk. Ja. Så jeg omgir meg vel stort sett bare med mennesker som jeg føler at det går an å ha sånne type samtaler med. Ja, det første jeg tenkte på var de som ikke kan snakke om det å ha sex med lik, hvor lenge må personen ha vært død før det ok å ha sex med eventuelt? Altså, ja. Nei, det er åpne. Jeg synes jo sånne spørsmål er noen av de viktigste, for det er de som jeg synes virkelig forteller noe om menneskets natur. Ja. Hva er det å eksistere? Hva betyr et liv? Hva betyr menneskeverd? I hvor stor grad er det følelser noe som avgjør hvorfor et syn med på moral, ikke sant? Det er så mange, du åpner så mange spennende dører ved å ta de diskusjonene, at hvis ikke folk er villige til det, så føler jeg ting er relativt uinteressant. Helt enig. Hva verdsetter du mest hos din beste venn? Jeg tror det jeg verdsetter mest hos mine beste venner er at de vet, de skjønner meg på en måte. De vet hvor jeg kommer ifra, holdt det på seg, og jeg vet at jeg er en rar person på mange vis i oppførsel, og er nok ganske autistisk på mange vis. Og det å være med folk som ikke synes det er rart på en måte, eller som bare vet at det er sånn jeg er, og det går an å ha en... Det er vel det jeg verdsetter mest. Og det er de folkene jeg på en måte knytter meg til, jeg merker jeg når jeg har møtt nye folk etter jeg flyttet til Oslo, sånn er jo de folkene som jeg bare merker at det er på en måte friksjonsfritt, for at de ikke noen problemer med det. Så jeg møtte andre som synes det er forferdelig vanskelig å forholde seg til meg. Jeg klarer ikke å holde en samtale med meg, for at jeg er sånn og sånn. Og det er jo ikke så fruktbart, og blir det ikke så lett å opprettholde et vennskap. Hva vil du si er din største feil? Min største feil. Hvis du har noen da, det kan jo godt hende du ikke har noen. Nei, men hvis du med feil kan si svaghet, ja, så er det nok kanskje at jeg føler meg for lite selvdisciplinert ofte. Som gjelder alltid fra liksom spising, at jeg spiser for mye. Jeg kan gå inn i en periode, jeg har jo slanket meg tidligere, og kan liksom, hvis jeg først går inn for det, så kan jeg bestemme meg for at nå skal jeg skjerpe meg, og så gjør jeg det, men på et eller annet tidspunkt så glider jeg ut igjen. Og det gjelder jo alt jeg jobber med. Jeg føler at jeg er veldig lett å distrahere på et vis. Altså, det er to del, for jeg er veldig fokusert. Når jeg programmerer sånn, så kan jeg sitte i verste tilfellene i 36 timer sammenhengende, og jobbe med ting, og bare zone helt ut, og ikke merke noen ting, men jeg er nok veldig glad i å drive med for mange ting på en gang, og skulle gjerne skrive flere bøger, men jeg er ikke helt tålmodigheten til det, for det er andre ting som er mer interessant å gjøre, og kan bli forhektet på YouTube, og dårlige serier på TV og sånn, som jeg bruker alt for mye tid på. Så det er nok så en ting jeg skulle ønske, så var det, og jeg har jo aldri klart å gjennomføre en utdannelse, for det at jeg blir liksom bare forbannet på systemet. Jeg er sånn, jeg vil ikke innrette meg etter disse reglene, jeg vil gjøre det på min måte. Ja, det... Så det er nok min største feil, at jeg skulle ønske jeg kanskje var litt mer, at jeg bare gjorde ting sånn som de var. Jeg hater jo alt som er tradisjoner, ritualer. Jeg vil ikke at noen skal fortelle meg hvordan ting skal gjøres. Og jeg tror livet ofte hadde vært lettere hvis jeg hadde klart å innrette meg etter sånne ting folk flest gjør ting. Men jeg er nok en sånn rebell i meg at jeg alltid må gjøre ting på en annen måte og utfordre grenser og sånne ting. Det hadde nok sikkert blitt litt kjedeligere også da. Altså, selv om det er greiere kanskje, men kjedeligere.
Ja, både og. Selvfølgelig hadde jeg vært helt mainstream av A4, så hadde det ikke vært så gøy, men jeg skulle ønske jeg hadde litt mer sånn at jeg kunne produsert flere bøger og produsert mer innhold. Det. Hvilket yrke beundrer du mest? Jeg tror kanskje... Ja, det finnes mange svar på det. Jeg beundrer selvfølgelig folk som jobber i de mest grunnleggende yrken som kreves for å holde samfunnet i gang, som jeg aldri ville gjort. Alt fra folk som tømmer søppel til driver med bygge nye veier. Sånn type jobb. Uansett vær og vind, så står de ute og slider seg gjennom lange arbeidsdager med hardt fysisk arbeid og alt dette her. Jeg beundrer veldig det, for det kunne ikke jeg ha gjort, og vi er jo helt avhengig av at det finnes folk som gjør det. Når det gjelder litt mer sånn litt mer, ja, i et annet perspektiv, så begynner nok kanskje helsepersonell mest, de som jobber med, jeg har jo selv vært innlagt på sykehus et par ganger i forbindelse med operasjoner, og bare det å, jeg begynner selvfølgelig leger og kirurger og sånn, men jeg begynner nok enda mer de som bare, jeg vet ikke hva for en stillingstitel er, om de er sykepleiere eller hva det er, men som bare tar vare på pasienter. Mhm. Og spesielt de som jobber, hvis de jobber i en avdeling for terminale kreftpasienter, for eksempel. Folk som jobber med det og ser barn som har kreft og skal dø, og liksom kan forholde seg til det hver dag, ja. Og allikevel fungere og ha et positivt livssyn. Ja. Det er nok kanskje det jeg beundrer mest. Hvordan vil du definere lykke? For meg er nok lykke det å ha friheten til å gjøre det du ønsker å gjøre. Jeg tror det er det jeg, i hvert fall jeg trenger for å være lykkelig, det å føle at jeg kjenner jo veldig sjelden på sterke følelser. Jeg er jo... det er bare sånn okoløp. Ja, jeg er sjelden veldig deprimert eller sint, og jeg er sjelden veldig glad, og det er ikke ofte jeg har følt lykke i den grad. Men jeg er ganske tilfreds. Men for at jeg skulle følt meg mer lykkelig, så var det nok å kunne ha en hverdag der jeg føler at jeg kan disponere tiden min til å gjøre akkurat de tingene jeg liker best. Og selvfølgelig er det mer komplisert. Det handler jo om at du må ha folk som er glad i deg og alt det der. Men sånn isolert sett så er det kanskje følelsen av å føle at du har frihet. Og det handler om økonomi og det handler om alt, så... Derfor når folk sier du kan ikke kjøpe deg lykke, så er det litt sånn, nei. Hvis du har penger til å gjøre det du vil, så er det klart at det hadde gitt meg nok en større grad av lykke. Ikke fordi jeg hadde hatt mange flere ting, men bare fordi jeg hadde hatt mer frihet. Og for meg så er nok frihet veldig tett knyttet til å være lykkelig. Hvordan vil du da definere altså det som hadde vært din største ulykke, da? Hvis du tenker sånn isolert sett, så er det selvfølgelig å miste noen som står meg nær, dødsfall og sånne ting. Ja. Men mer sånn i det lange perspektivet, så vil nok ulykke for meg være, og jeg er jo veldig privilegiert, som sagt, fordi jeg har skapt et startet firma for 20 år siden, som gjør at jeg har hatt en jobb jeg trives godt med, og har hatt relativt stor grad av frihet og en grei økonomi. Mm. Så ulykke for meg vil nok være å havnet i en situasjon der jeg plutselig måtte ta en eller annen drittjobb som jeg på ingen slags måte trives med, men bare må gjøre, fordi jeg må ha penger til å overleve. Ja. Fordelen med det er at sånne jobber er som regel 8 timer, og så etterpå så er du fri. Ja. Den jobben jeg nå er jo sånn at jeg er jo på vakt 24 timer i døgnet, og du må alltid følge opp support, uansett hvor tid det er, sånn. Så fordelen med sånt er jo at du kanskje får en mer... Du får kanskje på en måte mer frihet også, men jeg vet ikke. For meg så er det i hvert fall, tror jeg, ulykke hadde vært å hatt en hverdag som er det motsatte av frihet, på et vis. Hvordan skulle du ønske at du ble husket? Jeg skulle ønske jeg ble husket som en som virkelig prøvde å være ærlig og finne sannheten. Det er nok, gjennom dialogisk og sånn, så har jeg jo utlevert mye privat og negative ting om meg selv, ting jeg angrer på, ting jeg skammer meg over. Jeg liksom alltid var veldig redd for å ha en
offentlig person som skal virke som perfekt på noe slags vis. Ja. Og det alltid var hvis noen liksom hyllet et eller annet jeg har skrevet, som jeg alltid prøvde å kompensere med å legge ut en barnslig Facebook-post etterpå for å vise at fuck, jeg har, det verste jeg vet er når folk liksom begynner å se opp til meg på noe vis. Ja. Sånn, nei, men jeg vil ikke ha noen posisjon. Jeg er så barnslig og teit, stort sett, at jeg må liksom hele tiden prøve å bryde ned det der imaget. Og det er det jeg husker folk skal ønske, at jeg virkelig prøvde på en måte å være åpen og ærlig, og vise både gode og dårlige sider. Hvor i verden ville du helst bodd? Jeg tror, jeg har alltid sagt det, at når det gjelder å være privilegiert, så har jo jeg vokst opp i Norge, som er det landet som gang på gang blir kanskje kåret til verdens beste land å bo i. Ikke bare det, så jeg vokste opp i Sirdal, som er en av Norges rikeste kommuner. Så liksom på jordens overflade, så er det en sånn... Du er hvit mann også. Det hvit mann, ikke minst. Ja. Med foreldre som er intelligente og kjærlighetsfulle og ressurssterke. Så liksom, bare sånn geografisk, hvis du finner den minste prikken du kan finne på jordens overflade, som kanskje er det beste stedet å vokse opp i hele verden, der er liksom jeg blitt plassert, sånn rent økonomisk og trygghetsmessig og sånn. Så på en måte så kan jeg på en måte ikke ønske meg noe annet enn det. Men jeg er jo i en fase i livet der jeg føler at vi har ett liv å leve. Jeg levde 35 år. Jeg er født i Tanzania, jeg har bodd i Afrika i noen år og sånn, men stort sett så har jeg bodd på Tonstad i Sirdal. Men de 10 siste årene så har jeg bodd i Oslo, og det har vært fantastisk. Men så tenker jeg at Oslo er fortsatt lite, og det gir deg et veldig begrenset perspektiv på verden. Jeg er heldig, som sagt, som jeg bodde i Afrika og har en mor som er engelsk, så har jeg liksom fått en del sånn input som er litt videre enn bare Sirdal eller Oslo. Men jeg har nok en drøm om at jeg på et eller annet tidspunkt skal ha muligheten til å flytte. Det handler litt om at datteren min må bli gammel nok og sånn, men på et eller annet tidspunkt kan flytte til Berlin eller Paris eller New York eller London eller Tokyo, eller og bare oppleve et helt annet liv i et år, to år, et eller annet. Ikke for alltid, men bare ha en periode et annet sted, for jeg føler at ja, det er noe av det sunneste du kan gjøre, er jo å bare oppleve andre deler av verden, og treffe nye mennesker, og så, det er så viktig for måten du ser på verden og ser på deg selv. Så vil du da si at Oslo er på en måte Berlin sitt svar på Tonstad? Men jeg tenker, Oslo er Berlin sitt svar på Tonstad? Ja, ja det, til sammenligning så er det nok det. Ja, ok. Jeg liker det. Hva er favorittfargen din? Oransje. Hvem er din favorittforfatter? Jeg har lest alt for lite de siste årene, men i min oppvekst så leste jeg mye. Jeg tror nok det jeg likte best å lese i den tid var Stephen King. Men det finnes veldig mange andre gode. Nå skal jeg liksom bare si et navn som jeg tenker kan være fornuftig, så er det kanskje Stephen King. Hvem er din favoritt av fiksjonelle karakterer? Ja, det er et vanskelig spørsmål, så jeg får bare si et eller annet. Min kanskje favorittfilm gjennom tidene, i hvert fall topp 5, topp 3 kanskje, er jo Contact, basert på en bok skrevet av Carl Sagan. En film som kom på slutten av 90-tallet vel, som jeg har sett mange ganger, og fortsatt synes er en av de filmene som kanskje inneholder mest av alle. Det er liksom filosofiske spørsmål, det er hardcore vitenskap, det er science fiction, det er bra grafikk som holder vann nå, 25 år senere, så er det fortsatt bra CGI. Og hun som spiller hovedrollen der, eller hun som er hovedrollen der, som er spilt av Jodie Foster, kanskje jeg kan si hun, for hun er en sånn fin blanding, synes jeg, av undring og veldig vitenskap, interesse og mot og poesi, og liksom har liksom fanget alt
jeg kanskje synes er bra i et menneske, finnes ihop på et vis. Rettferdig, rettskaffenhet, nei. Rettferdighetsfølelse. Rettvis. Ja, et eller annet sånt. Hun er veldig, veldig, veldig bra. Hvem er favorittmusikeren? Og det er igjen mange jeg kunne svart, men skal jeg si en person, så er jo kanskje den artisten som jeg aldri skuffer meg, er vel Nick Kershaw. Gamle 80-tallshelten bak The Riddle og sånn, men som har gitt ut flere album på slutten av 90-tallet og 2000-tallet, som alle er helt fantastiske. Så Nick Kershaw er jo, han er jo vært den som oppdaget Imogen Heap, for eksempel, som er jo en av mine favoritter. Og han har skrevet musikk for andre, som er fantastisk bra. Han har samarbeidet med artister som jeg også liker. Jeg blir alltid overrasket at jeg liker en artist, og så finner jeg ut, oi, de er jo også fan. Nick Kershaw er jo på mange måter en musikerens musiker. Altså, ja. Det er så mange kjente musikere som beundrer Nick Kershaw, for han blir ofte sett på en sånn poppet 80-tallshelt, men teknisk sett så har han jo en veldig jassa bakgrunn, og til og med de mest poppete sangene hans er veldig, veldig komplekse, hvis han begynner å analysere dem. Og han er alltid dyktig musiker med seg, og han skriver selv, og spiller selv, og produserer selv, og har fantastiske tekster. Altså, han er nok, skal jeg liksom måtte velge en, så er nok Nick Kershaw min store musikalske helt. Hvem er din største helt som virkelig person da? Ja, det vet jeg ikke om jeg har noe svar på. Jeg kunne nok ha, mange jeg kunne sagt, jeg tror da kanskje Carl Sagan er vel en av mine helter. Det var det jeg hadde tenkt å gjette, hvis du ikke kom på noe, så ja. Selv om jeg ikke kjenner sånn veldig mye forhold til han, jeg har vel knapt lest noen, jeg vet ikke om jeg leser en av bøkene hans. Jeg har bare det er vel liksom sett litt hva han står for, og hva han har tatt med seg inn i, hva heter det, verdensbevisstheten på en måte. Ja, jeg har lest, han ga vel ut en selvbiografi, eller så var det i hvert fall en biografi om han som jeg leste for mange, mange, mange år siden. Så derfor vet jeg ganske mye om han. Men jeg har også begynt å lese en av bøkene hans som jeg faktisk ikke tror jeg fullførte, bare fordi jeg begynte å miste litt piffen på lesing akkurat i den perioden. Men det jeg leste av den boken sjokkerte meg, for den var jo skrevet på, jeg lurer på hva, The Demon Haunted World, er det den heter? Som ble sikkert skrevet tidlig på 80-tallet eller sånn. Men det som sjokkerte meg når jeg leste den, det var at jeg så at, oi shit, det jeg har lest av Richard Dawkins og andre senere, er jo basically bare en ren rip-off av ideer han hadde 20 år tidligere. Og da gikk det opp for meg hvor betydningsfull han egentlig har vært som tenker og vitenskapsformidler. Ja. Så han er jo dessverre død, men det er vel rett før filmen Contact kom, så han fikk jo ikke sett det endelige resultatet, selv om det var han som skrev boken og var med å jobbe ut manuset. Ja. Men ja, han er nok en, han er jo et forbilde også for at han var veldig open-minded. Han var liksom, ja, han var ikke redd for å tenke tanker som var upopulære, og virket veldig sympatisk, og tenkte liksom stort. Mm. Det likte jeg. Hva gjør deg mest forbannet da? Det er nok bare folk som ikke er villige til å lytte. Folk som du møter i et kommentarfelt som har en påstand, og så viser du med dokumentasjon at denne påstanden er feil, men det er totalt likegyldig for deg. For at, altså folk som går inn i en debatt som per definisjon handler om å utveksle meninger og kanskje følge de beste dataene, ja. Men som helt åpenbart bare går inn i debatten fordi de ønsker å si hva de mener og ikke lytte til andre. Og selvfølgelig er jeg skyldig i det selv, jeg er jo sikker. Jeg er jo blindsone, og jeg er sikker ikke var god nok selv alltid. Men jeg er i hvert fall en viss balanse i det, håper jeg. Og det er jo noen som bare er helt umulige, som bare er, ja. Og det gjør meg sint. Det er en av de få tingene som gjør meg sint. Det er det, og så er det det at folk påstår ting som helt åpenbart ikke er sant. Eller hvis folk ber deg om å slutte å ta bilder. Det. Ja, det er en av de, det er ikke så ofte jeg blir forbannet, men jeg ble ganske forbannet når det var en, altså når folk prøver å fortelle meg noe, fortelle hva jeg skal gjøre, der jeg vet at jeg faktisk er midt på det rene,
enten det folk som ringer meg og truer meg med advokat for det de skal, for det jeg skrev noe I bloggen min som ikke de liker. Jeg har jo blitt truet med søksmål en del ganger. Ja. Og da blir jeg forbannet, for jeg vet hvilken rettighet jeg har, og jeg vet at jeg har god dekning for det jeg har skrevet, og det å bli liksom beskyldt for å ha sagt noe som ikke sant, når jeg vet veldig godt at det rett jeg skriver, og de bare synes det ubehagelig nettopp fordi det sant, veldig, veldig kjipt. Og han fotografen var jo nede og tok bilder på Sian-demonstrasjonen foran Stortinget for et par uker siden, og det var en fyr som kom opp og begynte å stille meg spørsmål om hvem jeg tok bilder ifra, og sa jeg skulle slutte å ta bilder. Og jeg bare, da tente jeg på alle pluggene. Jeg vet akkurat hva jeg har lov til å gjøre der, og ikke, han skal ikke komme og fortelle meg at jeg ikke skal ta bilder. Ja, men det jo synes jeg så artig på en måte. Jeg hørte jo du fortalte om dette I dialogisk, og jeg ser det så tydelig for meg. For du veldig sånn rolig og avbalansert person som du framstår I hvert fall, og Og jeg ser det så tydelig for meg at du bare tenner på alle pluggene og bare, nei, hør nå her. Ja, jeg mistet ikke besinnelsen I det tilfellet. Jeg tror det en gang jeg kan huske at jeg mistet besinnelsen I de siste 15-20 årene. Ja. Og det var innenfor I leiligheten min, så hadde datteren min og min eks-samboer var der. Og så var det noen I blokka på andre siden av bakgården, sånn 20 meter unna. Som hadde fest, og hadde rigget opp anlegg ute på balkongen, og spilte det klokka 4 om morgenen, og hylte og skreik. Og jeg ble ikke plaget av det, for jeg sov gjennom en atomkrig. Men jeg hadde en datter der, som var på den tidspunktet var 9 år gammel eller sånn, som prøvde å sove, og hadde en samboer som var veldig, ble lett forstyrret, og hadde problemer med søvn. Og de ga seg ikke, jeg tenkte sånn, ærlig talt, nå må de jo skjønne at klokka begynner å nærme seg 4, de kan ikke fortsette. Da gikk jeg til slutt ut på balkongen, og så ropte jeg først over til de, og bare sa, kan dere skru av? Klokka 4, vi prøver å sove her. Så jeg gikk og la meg igjen. Og så gikk det 10 minutter, så fortsatte de bare. Og da gikk jeg ut på balkongen og mistet besinnelsen. Og var flau av meg selv etterpå, for da ropte jeg bare sånn, kan dere dra til helvete og skru av, for faen jævla drittunger. Jeg tenkte bare folk som hørte det, men jeg trodde det hadde klikket helt. Men de endte jo opp med å stoppe da, etter jeg klikket på dem. Så det løste problemet? Det løste problemet, men jeg skammer meg så dypt etterpå, for jeg skammer meg så hvis jeg mistet besinnelsen. Selv om det var fullstendig på sin plass, og de hadde fått en advarsel, og det var ikke verre enn at jeg bare... Skreg litt til dem, men det skjer ikke så ofte. Nei. Hvilken historisk figur liker du minst? Hva definisjonen av en historisk figur? Bare at han eksistert? Eller at de død? Eksistert, ja. En person som har eksistert. Eller eksisterer. Det sånn spørsmål jeg føler du nesten må svare en eller annen sånn diktator som Hitler eller Stalin. Ja. Eller. Men det ikke noe sånn... Du har ikke en liste over folk du... Altså, du har ikke en sånn book of grudges. Nei, jeg tror det må være, skal jeg si noen som litt mer som sånn mer personlig forhold til... personlig det ikke akkurat, men som jeg har personlige erfaringer med, eller som påvirker mitt liv her og nå. Så det vel kanskje enten Sylvie Listhaug eller Donald Trump. Så de der, og så liksom Hitler og Stalin, de litt. Hvilken naturlig egenskap ville du helst hatt? Selvtillit. Eller det selvtillit? Bedre selvfølelse kanskje et mer korrekt. Det å kunne møte noen, sånn som I går, hadde en fotoshoot, gikk veldig greit. Jeg ganske sikker på at hun syntes det var en, hun sa I hvert fall etterpå, syntes det var gøy og en god opplevelse. Ja. Alligevel så føler jeg meg som en dritt etterpå, og bare tenker at alt jeg har sagt var teit, og det jeg gjorde der var teit, og hvordan jeg håndterte alt dårlig, og jeg skulle bare ønske jeg kunne fri meg for den følelsen av at uansett hvilken setting jeg hvis jeg blir invitert på en fest, og så går jeg på den festen, så
slår det jo aldri feil at når jeg kommer hjem, så tenker jeg bare at alle lurte sikkert på hva jeg gjorde der. Jeg hadde jo ingenting der å gjøre. Alle må ha lurt på hvem han, raringen var, hvorfor i all verden, og hvorfor sa jeg alt det. Og det er jo ikke unikt. Jeg vet jo at alle har grad av å føle det. Men det skulle på en måte, og det er jo en sunn følelse til en viss grad, men jeg skulle ønske han ikke var så sterk. At jeg skulle ønske at jeg av og til kunne skjønne at det går faktisk an for folk å like meg. Og hvis jeg prater med meg, så må jeg ikke anta at alle synes det var teit etterpå. Så en sånn bedre selvfølelse. Jeg tror jeg er ganske god selvtillit. Jeg føler at når jeg gjør ting, så føler jeg meg ganske trygg på at jeg kan gjøre en god jobb og sånne ting. Ja. Men den der selvfølelsen med at jeg er livredd for å gjøre noe feil, og hvis noen kritiserer meg for et eller annet, så går det veldig hardt inn på meg, fordi at jeg føler at jeg er skuffet meg selv, eller føler jeg er sviktet en eller annen standard, eller jeg er redd for å bli misforstått for et eller annet. Sånn. Så jeg tenker nok sånne ting mye hardere enn det jeg burde. Ja. Så jeg skulle bare følt at jeg hadde litt mer sånn fuck you-holdning, og bare tenke at jo, jeg er rett til å ta plass her i verden, jeg er rett til å mene det jeg gjør. Ja, alle kjenner jo igjen den type følelse, men jeg husker jeg leste om, jeg lurer på om jeg var 11 eller 12 år, så leste jeg om sånn selvsuggesjon, og så begynte jeg å teste det ut for å slippe musikk på ungdomsskolen. Altså at hver gang vi hadde musikk, så begynte jeg altså bare å si til meg selv, du føler deg kvalm, åh, du er skikkelig dårlig. Ah. Og så til slutt så kom hun læreren bort, og så spurte meg sånn, vil du gå hjem kanskje? Så, nei, jeg prøver litt til. Og du kvalm. Og så, Hager, nå må du gå hjem. Ok da, jeg skal gå hjem. Og så gikk jeg hjem. Og så var jeg god på før jeg kom hjem igjen. Men jeg tok akkurat det med den følelsen. Og så gjorde jeg det samme altså, hver dag med at du er verdens beste. Du er så, altså det har jo, for min del da, så har det jo gått litt i andre enden igjen. Sånn at jeg har klart å overtale meg selv til at jeg er verdens beste i alt. Det er jo et problem i seg selv. Men det, bare den selvsuggesjonen der sånn, har hatt sykt stor effekt på meg i hvert fall. Ja, det er jo folk som mener det. Og pep-talker litt til seg selv og sånne ting, ja. Og booster sitt eget. Det er kanskje, jeg føler de er veldig flinke på det. Jeg driver og ser The Wow på HBO nå, som handler om den der Nexium-kulten, skal han kalle det, i USA, som for et par år siden ble avslørt for å drive med mye shady ting, og våre rettssaker og sånt på det. Veldig bra serie. Ja, jeg har søkt den opp nå for å se den senere. Litt rodete og litt vanskelig å henge med over til, fordi det er litt dårlig til å fortelle hvem er det vi hører stemmen til nå, og er dette skjedd nå, eller er dette et gammelt opptak, og du blir litt forvirret. Det kunne jeg være veldig tydelig på. Men selve historien er jo veldig interessant, synes jeg. Men det som, og det minner veldig mye om Scientologikirken. Ja. Og jeg tror de positive tingene med sånne kulter er jo at, og måten de dreier inn folk på, er jo gjerne at de finner folk som kanskje er litt sånn som meg, som kanskje føler de ikke helt passer inn noen plass og har dårlig selvfølelse og sånn, og så har de masse teknikker og triks for å få folk til å føle seg uovervinnelige. Ja. Og det er jo en følelse som hvis du får den, så skjønner jeg godt at du er hukka og vil. Jeg tror jeg kanskje burde blitt medlem i Scientologikirka i et halvt år, bare så jeg kan liksom få en liten boost, og så kan jeg. Hvordan vil du dø? Nei, jeg håper jo at jeg vil jo helst dø når jeg er mett av dagen. Jeg håper jeg kunne ha den følelsen og tenke at nå er det egentlig greit. Ja. Nå har jeg hatt et godt liv, og helse begynner å skrante, og kommer ikke til å få gjort så mye mer. På en måte håper jeg at jeg ikke kommer der, at jeg alltid føler at liksom jeg har mer å gi, men det høres alltid godt ut når du hører folk si at de på en måte er komfortable med at nå er det greit å dø, når de på en måte er utslitt og ferdig. Og da vil jeg enten bare dø i sånn, sovne inn i søvnet. Jeg ønsker å dø umiddelbart. Ikke men, sånn langt direkt. Ja, men for min omgivelse, alt det på seg, for venner og kjæreste og familie, så er det klart det er verre for deg hvis du blir dø i bilulykker eller et eller annet sånt. For min del så er det jo et fett dø i bilulykker og dø spontant, så er det sånn, ok, det var en grei måte å dø på, men jeg skulle ønske jeg kunne dø sånn at folk var forberedt på det, jeg var gammel nok, at det var komfortabelt, og ja. Alt er liksom bare greit. Ja, har du sett noe på det her med de som snakker om life,
altså sånn life extension science og de greiene der som er folk som snakker om at kanskje man ikke trenger å dø av alderdom i fremtiden. Ja, det har vel alltid vært den store, den hellige gal for ja. Mennesker å prøve å finne Har du noe tro på det? Liv. Jeg har nok trua på at før vi klarer å gjennomføre det rent biologisk, enten gjennom jeg tenker det må skje om enten en form for genterapi eller nanobot som går inn i kroppen og kan gjenoppbygge celler og fikse ting. Før jeg tror vi klarer det, så har jeg nok mer tro på at vi klarer å downloade hjernen, holdt det på å si. Simulere hjernen. Lawnmower man-aktig. Ja, og egentlig bare leve videre virtuelt, som jeg tenker er en av de mest uunngåelige tingene i fremtiden som vi snakker minst om. Jeg tror det ligger veldig langt frem i tid, men jeg føler det åpner jo opp så mange eksistensielle spørsmål at en blir jo helt gal å tenke på det. Men ideen om å kunne bare leve evig elektronisk, digitalt, og skape seg akkurat det livet du ønsker, alt det du har lyst på finnes, altså det blir på en måte som den kristne himmelen omtrent. Ja, ja. Det er bare evig ekstase. Kanskje, men det er jo fortsatt, det er fortsatt en del lidelse her, så det kunne skape seg en tilstand uten lidelse, som jo er definisjonen på himmelen på et vis, rent digitalt, som en slags sånn virtual reality som du bare eksisterer i. Høres jo forførende ut, samtidig så er det selvfølgelig masse problemer med det jo. Så. Hvilken? Jeg tror det blir det evige livet i så fall, det blir det digitale evige livet. Hvilken dårlig egenskap liker du best å dyrke? Det må enten være enten må det være onani, eller så er det mat. En av de to, ikke Nei. Sammen? Nei. Nei, jeg har aldri kombinert det, tror jeg. Men, på en høydare. Nei, men bra. Det er ikke nødvendigvis dårlig egenskap i seg selv, men de kan være litt for den ene kan ta litt for mye fokus, sånn at jeg ikke får gjort andre produktive ting, og det andre gjør at jeg blir feid og dårlig helse. Kan dere tippe koffein, sier koffein. Ja, jeg tenker jeg hadde fått gjort mye mer skolearbeid. Gjennom hele livet, egentlig. Hadde jeg blitt kjemisk kastrert, så hadde jeg vært jævlig produktivt, tror jeg. Jeg kjenner til det. Men vet du hva? Sånn, før vi går enda lengre ned på den, så vil jeg si tusen takk for at du ville komme på besøk. Jeg oppfordrer alle som ser på, har sett på, til å sjekke ut Gunnar sine ting. Patreon, dialogisk, samboerpraten som han med Tone. Kjør på. Så er det vel ikke helt umulig at du kommer tilbake igjen til Sparringpodden et eller annet tidspunkt i fremtiden. Jeg har 200 patrons. Da, da tar vi feire med. Ha en fin dag, så snakkes vi alle sammen. Ha det godt. Takk for meg.